Okay. Du er så fin, Jostein. Jostein og Helge, hva vi har på I dag? I dag prøver vi å få folk til å komme på Y, og Jostein har bakt masse Y-muslibarer. 50 stykk, tror jeg det var. Ja. Og det jo sånn, I den digitale verden, så drukner jo fort budskapet vårt. Ja. Så derfor tenkte vi oss å møte opp fysisk I stedet. Jostein, hvordan det gått egentlig? Det har gått veldig bra, men faktisk utsolgt. Det ble over 700 personer I teltet midt på Youngstorget. Ja, og her blir det mye visuelt, for det kanskje